Heisan! I denne videoen så skal vi ta en liten titt på noen flere elementer som er viktige å ha med før vi begynner med CSS. Det første vi skal se på, det er vi skal tilbake til overskrifter. Her ser du jo vi har en H1-overskrift. Overskrifter går som regel hierarkisk, så du har H1, H2, H3 og så videre. Så det vi kan gjøre er å ha en overskrift for navigasjonen. Da går jeg opp her selvfølgelig, og så skriver jeg en H2, og så kaller vi dette for meny. Sånn, og så lukker vi H2-taggen igjen sånn. Og så skal vi ned her og lage noen H2-overskrifter her også. Så da går jeg bare ned her, og så skriver jeg en H2, og så kan vi bare kalle den det samme som første overskriften her. Sorry. Kopiere det. Sånn. Så lukker jeg den H2-taggen der. Og den kan jeg bare kopiere en gang til. Og plassere der også. Sånn, bare endre litt på teksten, sånn at det ser litt forskjellig ut. Det som du ser her nå, da, det er at jeg har en H1 her. Den skal være unik. Det er viktig å passe på at du kun har en H1 på siden, men H2 og H3 og så videre, dem kan du bruke så mye du vil. Men her ser vi det at hvis jeg nå ser på resultatet av dette her, trykker på refresh, så ser vi at jeg har fått meny her. Så har vi en H2 der og en H2 der. Det vi skal gjøre nå, det er å klassifisere litt. Det som er viktig er at når vi skal bruke CSS på dette her, så skal vi blant annet gi stil til overskriftene, og da er det viktig at selv om dette er den samme type overskrift, altså H2, så er det likevel viktig at vi kan gi dem forskjellige stiler. Så det som kan være greit her, det er å gi dem noe som heter en klasse. Class. Og så kan vi kalle dem for title. Sånn. Og da må vi gjøre det her også. Class. Title. Det jeg skal si om klassen, det er det at i motsetning til ID som vi brukte i sted, så kan du bruke title flere ganger, altså du kan definere en klasse og angi den samme klassen flere ganger på samme side. ID var, som du husker, unike ID-er, så dem kunne du bare bruke én gang, mens klasser kan du også bruke flere ganger. Og selvfølgelig, navnet på klassen er valgfritt. Grunnen til at vi skal bruke klasser, det er fordi at vi definerer egenskaper for de forskjellige klassene i CSS senere. Så hvis vi for eksempel gir H2-klassen med titel rød farge, så vil ikke det påvirke fargen på den H2-en. Men vi kan også gi denne her en klasse, og da kan vi jo kalle den for nav. Title. Ikke sant? Sånn at grunnen til at jeg også bruker klasse her er fordi at noen ganger så skal du utbygge siden din med flere menyer etter hvert, så derfor så kan det være nyttig å bruke klasse flere ganger. Eller klasse på de forskjellige. Ok, så med det sagt så er det en ting til vi skal gjøre før vi kan begynne med CSS, og det er å linke dette HTML-dokumentet til en CSS-fil. Så da jeg husker aldri denne greia. Egentlig så skulle jeg ha gjort det, jeg som prøver å lære bort her. Men så bare putter jeg inn den. Her ser vi at jeg putter inn en link med type tekst CSS. Merk at jeg putter den i head-seksjonen av HTML-dokumentet. Altså det er et link til et dokument som er av typen tekst-css. Rel-attributten sier at det er et stylesheet. Media er all, det betyr at dette stilarket skal brukes både når folk vil printe ut og
når de ser på en skjerm. Du kan definere forskjellige verdier her sånn, for eksempel screen for bare skjerm, og så kan du ha et eget stilark som heter print, dersom folk skriver ut tida. Ikke sant? Da kan du for eksempel omitte eller fjerne alle bilder, da, sånn at folk ikke bruker blekket sitt på å skrive ut tida di. Og så videre, her sånn i HRF-en, så skal da altså hvilket dokument, så da kaller vi det bare for stil.css. Ikke sant? Det er dokumentet med CSS-kodene som vi skal bruke etterpå. Sånn, og da lagrer jeg det igjen. Sånn, og så ser vi her. Pop, ingen forandring i det hele tatt. Sånn, da er alt klart for at vi skal begynne med CSS. Så da anmoder jeg at du går over i neste video og begynner å lære litt CSS.